Double jackpot, Biri, vi har fokus. Nå er det alvorstid igjen. Ja, virkelig. 6,6 millioner drøyt ekstra i sjuerpotten, så nå er det virkelig alvor, det er jeg enig. Alenebong, 22 mil. Espen, har du vært i nærheten av det noen gang? Jeg har vært i nærheten, men det aldri klart det nå. Vi får se nå, da. Jeg får prøve. Kai, ikke kjør på noen dager. Hva er årsaken? Jeg har hatt fryktelig vondt i ryggen og vært hos kiropraktoren og tatt noen nåler og alt mulig. Da sa kiropraktoren at jeg skulle ta det noen dager rolig, og det har jeg gjort. Og det ser ut som det hjelper. Bare ligge i boblebad og slappe av. Det er riktig. Sånn er det. Vi går på den første avdelingen. Hvem vinner favoritten her, Stian? Det kan han gjøre. Det er tvil, under tvil at jeg trykker rødt, og det er litt på grunn av hvor god Lyngens Friskus er, for han er virkelig bra, og han kan vinne løpet. Outsideren følger gjerne nummer 10 VT-jerven, men det er en god favoritt, det er det. Fem Roa-svarten er favoritten. Ja, det er en favoritt, og den kan absolutt vinne nummer 5 Roa-svarten, det er enig med Stian. Nummer 12 Lyngens Friskus, den tappte ikke feilfritt i fjor. Hvor god er den mot disse? Første gang ut på reise. Vanskelig å si hvordan det kommer til å gå. Jeg har vunnet hele enkle serie i Bergen. Står perfekt inn i løpet. Disse to synes jeg skiller seg litt ut. 10 VT-jerven kanskje, skal huske på at nummer 1 juvelsvarten da, var ikke hod og hals bak favoritten sist. Og det skiller voldsomt på de to. Og så mye skal det jo ikke være. Men Roa-svarten nummer 5, den kan absolutt vinne løpet. For Rødt er meg jo, han er klart en av de som kan vinne løpet, og han gjør vel kanskje det også, men jeg tør ikke å spille grønt på Roa-svarten. Jeg vil ha med meg nummer 8, Prins Philip, som har gått gode løp. Lyngens Friskus og Låneluka, så vil jeg ha med fra tillegg. Ok, Rødt for Roa-svarten i den første avdelingen. Det er interessant, det er hele panelet. Andre avdeling, jamspilt mellom 1 Ison Rags og 6 La Paloma. Det er Rennesvik og 6 La Paloma som vi skal forholde oss til. Vant fra tet på Biri sist. Det blir rødt på nummer 6, La Paloma. Dette er snakk om voltestart, og nummer 6, La Paloma, kan få teten. Spørsmålet om vi sitter der, han gjør kanskje det på Biri. Det er snakk om 2100 meter. Det er ikke den beste distansen for La Paloma det, men formen er absolutt i stedet. Nummer 7, Andovers Victory, vi har varslet den for den er rask ut på volte. Galopperte når den hadde omvendt volte inn mot første svingen på Biri i fjor, og så fikk en teten fra to ganger den hadde rett voltet. Så den er rask ut på voltet. Nummer 3, Iron Key, holdt jo på å vinne fra tet på Biri sist. Tappte så vidt det var for recommendational. Nummer 2, Master Mick Theo, altså en annen hest som kan yppe seg. Jeg tror nummer 1, Ison Rags, blir overflødd. At det blir vanskelig for den. Og usikker på nummer 6, La Paloma, står hele veien inn. Jeg spiller ikke en bong uten nummer 11 Sonador, som jeg tror er den beste hesten i V75-2. Rødt fra meg også. Jeg er vel litt enig med deg, Stian, i Sonador. Den er veldig bra, men jeg også hadde vel ikke spilt en bong uten 8 Orlando Piner, som har gått fantastiske løp hele tiden. Han gikk godt når jeg kjørte. 1-0 står det her, da kjørte jeg, men da hang jeg trea så dinglet som en dust hele veien. Så det løpet kan glemmes. Han har gått kanonløp etter det, så Orlando Piner må med på alle bonger. Ok, V75-3, Kim Pedersen får et tungt ansvar bak 3 Jackaroo. Den trykker jeg grønt på. Tender Love er en fantastisk bra hest, men Jackaroo har nesten vel ikke tapt løp. Han har gått 11 og vinner 9. Feilet sist, det løpet så jeg. Feilet helt umotivert og hadde vel ikke noen årsak til det, men jeg tror Jackaroo får tet, og da blir den vanskelig å slå, tror jeg, på Biri. Rødt på nummer 3, Jackaroo for min del, har tapt jo et løp i fjor. Da var det Kim Pedersen som kuska, da var det voltestart og galopperte fra start. Nummer 1, Bungie Jumper, kommer ut etter pause. Rask ut, vanskelig å si hvordan formen er. Nummer 4, Tenderlov, jeg må ha på disse tre. Kan komme han, og nummer 9, Speedmeister, kan klare å klore seg fast i lederingen på nummer 1, Bungie Jumper. Det kan være farlig på en kort speed, men det er langsøkt. Jeg tror ikke Kristine Kvasnes vil slippe til Jackaroo. Jeg tror det blir en tøff tur for favoritten, og han er definitivt sårbar om Kristine Kvasnes velger å ta imot med en bungee jumper som får tet. Kommer han seg til telt, så kan han selvsagt vinne, men det tror jeg ikke han gjør. Ok,
Klart alle det. Rødt for Jackaroo I den tredje avdelingen. Da får vi se da om Stalven I den tre skisen av Dream kan vinne den fjerde med sjefen I vogna, Vestergaard. Det tror jeg ikke, for her skal jeg prøve meg på et bankerspill på fire turboline. Jeg tror hun får tett, og da tror jeg også at hun vinner løpet. Hun, jeg tror hun rett og slett bedre enn She's My Dream, selv om hun knallgod. Hun ble rødt på nummer tre, She's My Dream. Jeg har en annen vinner I løpet, jeg tror jeg. Nummer en, Zenith Sun. Den har hysterisk form. Avflyttet som kanonkule sist, og dette en god hest. Den ble fjerde I Jarlsberg Grand Prix hoppavdelingen der, satt fast bak Red Holt og vært ute I harde hoppløp. Jeg tror Åsmund Lengstad klarer å forsvare sporet, og derfor en vinner. She's My Dream for rødt av meg, og jeg hadde vel tatt med nummer 4 Turbolin DK. Den synes jeg gikk et fint løp på Leangen sist, og tappte med minst mulig margin. 1600 meter nå en stor fordel, så 3-4 mitt forslag. Ok, She's My Dream, stor favoritt for rødt. Gutta løfter opp objekter, 4 Turbolin og ikke minst en Zenith Sun I den fjerde avdelingen. Det spennende det. Vi går til den femte, nesten lik spill på 7 Tauelda og 10 Jørnstu Vilja. Tauelda med fersk seier fra V75 I raden den vi skal trykke på. For rødt fra meg. Jeg tror nummer 1 bare Mia Vidar Hop kan vinne det løpet der. Den gikk veldig bra for meg når jeg kjørte Eigelandsjokeren på Skien, så var den ikke veldig langt etter den, og de hestene møter ikke bare Mia I dag. God fra start, jeg tror 1600 meter, Biri, jeg tror bare Mia leder hele veien. Jeg ikke uenig I det, Kai, at det kan fort gjøre. Må ha på noe mer enn bare Mia. Må ha på noe flere her også, synes jeg. Nummer 3, Valstelga, den fløy forferdelig fort nedover det bort til langside sist. Det var klokka her. Jeg har moro til det. Jeg synes det, hvis hun klarer å sitte til det igjen 500-600 meter, så går den veldig fort ned på 22-tallet sist og ble for tungt mot mål da, men vi varsler for den. Må ha på nummer 5 av Dikken, 7 Tavel. Det tap på hester, men det spennende hester på strekk. Ja, jeg synes favoritten må garderes. 5 av Dikken, 10 Jørnstuvilje de første strekene imot Tauelda, som en bra hest. Vanskelig I den femte avdelingen, så kommer vi til den sjette da. Frode Hammer på Solvalla og kjører vinner med kredit I gullfinale. Hop for sjansen bak vinneresten 7 Denver. Som kan vinne, men jeg vil ikke spille uten Foto Vabene. Om den leverer løpet han gjorde 20. desember på Bjerke, så tror jeg han slår Denver fra dødens. Og han leverte jo, han var helt enorm I det løpet hvor han gikk 13,5, for da vant han med krefter igjen slik det så ut. 11 Baldini synes jeg alt for lite spilt. Nå har han fått to løp I kroppen. Knallgod første gangen ut. Ofte de får en liten reaksjon og ikke leverer fullt så bra gangen etter. Selv om han ble fjerde og var god, så synes jeg ikke han var fullt så god som første gangen, så den tror jeg faktisk skal få bedre til løpet nå. Jeg trykker grønt, på nummer 7 Denver. Det springspor. Det Vidar Hop I vogna. Jeg har ikke vært på volte for det, men jeg tror det skal gå bra. Fordi den rask ut på auto, og derfor må det være en kjempesjanse å komme seg tidlig fram. Jeg tror at, jeg vil kikke på startsiden, nummer 6 Out & Over, den har nesten fått tet fra tillegg på volte før, på omvendt volte. Den rask ut, jeg tror fort den kan sitte tett, den skal ha rygg. Klarer det videre å være med. Mye bedre. Dønn riktig. Nei, vi kan ta det etterpå. Jeg tror den mulighet for å ta tett, og uansett tror jeg nummer 7 Denver har en solid sjanse. Rødt fra meg. Foto av benet en fantastisk hest, den har jeg alltid likt, og jeg synes Marius kjører, når Marius kjører han, så yter han bedre enn når far høytomt kjører, så jeg tror Foto av benet og Marius kan vinne løpet, selv om Denver kommer til tet, det selvfølgelig vanskelig å ta ned da, men hvis han går som han gjorde på Bjerke nest sist, så tror jeg Foto på benet vinner. Hva med startsiden for din del med Alton Lover? Jeg har aldri kjørt den på voltestart. Litt usikker, men selvfølgelig han skal ha rygg. Stian? Kjører du rundt hele svingen før du slipper? Nei, jeg vet ikke. Jeg må se om Vidar eller om jeg blåser til tet og det kommer Foto på benet eller Vidar kommer, så tror jeg Alton Lover bedre med rygg tidligst mulig, ja. Men hvis Denver skal være bra med voltestart, altså hvis ikke den går med hop fra spor 7, da det vanskelig. Da det vanskelig.
Vi får se. Vi går til finalen. Elve Odd Herakles og Adrian Solberg Akselsen. Det har vært en slagkraftig duo for dem seieren her. Jeg tror ikke det. Jeg tror at når vi ser på raden til Herakles, så når den tillegg, så har jeg ikke vunnet. Jeg har vunnet på en måte man har stått foran. Og med tillegg så er det vanskelig. 40 meter nå. Tja, kan selvfølgelig gå. Spennende neste på strek. Nummer 3 Gandalf, man ventet på dette løpet. Den gikk fort sist på Momarken, var god. Nummer 4 Solbergrasken. Den hadde vi fort vinnet sist, hvis Kvikstad hadde dratt ut litt grann før. Det prøvde han med diska, vet du. Da prøvde han å dra ut litt før, da kjørte han på en. Ja, jeg husker det, men i svingen der så kunne den gått ut, i hvert fall god plass av stønn. Han måtte, hvis han dro ut etter hvert der, så hadde det blitt oppi, men, eller ut til høyre. Men 2, 3 og 4 på strek er spennende. Odd Herakles vant fra tillegg sist han var på Biri. Jeg tror han kan gjøre det igjen, men jeg tør ikke å spille uten 3 Gandalf, som jeg synes står meget spennende til. Finsterken Solbergrasken, som Espen er inne på. Jeg blir ikke helt sjokk om det skulle gå, eller omgangen av alternative banker i Roasvarten og Odd Herakles, men jeg synes det litt tynne. Rødt fra meg, ja, selvfølgelig. Den kan vinne. Gikling Lomeo gikk veldig bra, men han best på 1600 meter, tror jeg. Solbergrasken med Kvikstad, den fortjener en seier. Både Kvikstad, Jern og hesten. Den har gått fantastiske løp. Og nummer 3, Gandalf. Det mine hester i løpet. Nå ble det mye rødt i den omgangen her. La oss få opp fasiten for de 7 løpet. Ingen som får tillit som banker. Kai har tro på Jackaroo. Espen tror på Denver, men det hjelper ikke. Det er veldig sårbare favoritter på Biri. Da er det cash i lufta, Espen. Ja, det er det. Jeg tror det er interessant, og jeg har veldig tro på at Tengseid, men om en senhetssønn, jeg vet at du er en 4 her i minutter. Hvordan blir banen, tror du, Kai? Har det vært veldig kaldt? Jeg håper den blir bra. De skulle skrape den og kjøre på ny grus, og jeg håper inderlig han blir bra i morgen. Din beste sjanse? Jeg har vel ikke noen sånne veldig vinnersjanser, men... ja, den, nå husker jeg ikke helt navnet da. KK Andover, det min beste sjanse, tror jeg. Vi gir oss på det. Både Espen og Stian på jobb i morgen for å hjelpe deg der hjemme i godstolen. Du får lese litt på egen hånd også, for i morgen er det en viktig omgang. Og dette får du mer om i live lørdag V75.